Ny dag, nye muligheter, ny kalenderluke. Da har vi kommet oss til dag 5 av årets Advent of Code. Så da går vi inn, og så ser vi hva i alle dager dagens oppgave er. Skal vi se. Vi finner masse hydrothermal vents på bunnen av havet. De lager store skyer, så de bør vi holde oss unna, for de er ikke gjennomsiktige. De dukker opp som linjer. Og ubåten gir oss en liste av disse linjene med hvor lufta kommer opp. Skal vi se. For eksempel 09 til 5,9. Det betyr at den starter der, og så går den til fra punktet 0,9 til punktet 5,9, tenker jeg. Each line is given as a line segment. Det er koordinater på den ene enden, og ekstra koordinater på den andre enden. Disse linjesementene inkluderer punktene på begge sider. På andre ord så er 1,1 til 1,3, det dekker 1,1, 1,2, 1,3, og 9,7,7,7 dekker 9,7. Foreløpig så trenger vi bare å bry oss om horisontale og vertikale linjer. Det vil si enten så er x1 lik x2, eller så er det andre feltet nært det andre. Og hvis vi da ser på den her, så er det her, er denne konstant. Denne her går fra 9 til 3, ok. Så her skal vi se, ok. I dette programmet så er topp venstre er 0,0, høyre nede er 9,9. Hver eneste posisjon er så på en antall linjer som går over det punktet, og hvis ingen linjer går over det punktet, eller er punkten da, hvis ingen linjer går over det. Så topp venstre, for eksempel med 1, kommer fra 2,2 til 2,1. Det er vel de to her det da, som går i linje kolonne 2 fra 2,2 og opp til 2,1. Det er denne instruksjonen her som går oppover. Greit. Skal vi se. Og vi må finne, for å komme oss unna de mest farlige stedene, så må vi finne antallet punkter som med minst to linjer overlapper. I det eksempelet over så er det i alle stedene hvor det er to her, ikke enten punktum eller en, men hvor det er minst to linjer som går innom. Og her er det fem steder. Det er tre her nede. Det er en her og en her, så det blir 5. Og sånn, hvis vi bare bryr oss om disse horisontale og vertikale linjene, hvor mange punkter er det der minst to linjer overlapper? Hvor mange har vi fått i dag? Vi har sikkert fått 1000 som vanlig, sånn, tenker jeg. Skal vi se. Da dytter vi inn dagens testdatasett, som vi har en fastende på her. Den er 500 linjer. Vi skal bare bry oss om horisontale og vertikale linjer nå på første oppgave, så det er jo greit. Alle linjene ser forholdsvis fint og hyggelig formatert ut. På dag 5, det er det vi trengte å vite foreløpig. Vi har et testdatasett, det tar vi jo vare på her. Vi dytter det ut som vårt eget lille testdatasett i vår egen lille testdatafil. Sånn at vi har dette senere. Kanskje gjør testene våre på det. For det her vet vi at her skal svare på første oppgave. Det skal være 5 med dette testdatasettet. Og da skal vi passe på at vi kun bryr oss om horisontale og vertikale. Og nå har vi heldigvis disse testtegningene her som vi kan sammenligne med for å være sikre på at vi har funnet riktig. Sånn at vi kan titte etterpå at vi har fått samme mønstre ut som dette her. Vi trenger sannsynligvis ikke å bry oss om disse her punktene her, men bare kan kjøre på den andre måten. Så da tror jeg vi bare rett og slett skal kjøre i gang. Vi kan jo lage testen vår da. Så drar vi testen litt. Her, hva skal vi kalle den her for da? Test line intersection count, eller noe sånt kanskje? Vi satser på det. Og hvis vi bruker, skal vi se. Vi gjør sånn. Intersection count open. Da har vi input 05.test. Det er testfilen vi lagde vårt
oss, og så skal vi lese den, og så skal vi splitte den på new lines, sånn at vi har det hele veien. Og resultatet er fra, nå har kode B, sånn at vi bare sjekker på de som har 2, så er det 5 som skal svare. Og da lager vi oss denne metoden vår, som er line intersection count. Og den tar inn en line list, skal jeg kalle den passende, for det er da en liste med disse linjedefinisjonene. Så for hver linje i den listedefinisjonen vår, så ser jo de ser ut som 3, 4 til 2, 8, 5. Så det henter vi raskt ut ved å ta en splitt. Det er vel en god idé. Bare splitte på space i den linja, så får vi 3, 4 for seg. Og så hopper vi over tre elementer, og så tar vi og plukker med oss XY2-settet vårt. Og så får vi X og Y fra å splitte X, Y på space og mappe den. Og så får vi X2 og Y2 av å mappe inn til den og splitte den. Sånn, da skal vi ha fått de ut. Da skal vi sitte igjen med X, Y, X2, Y2. Hvis vi nå kjører denne testen her, så skal vi forhåpentligvis få det ut. Skal vi se om det stemmer. Og vi fikk en output. Vi hadde ikke nok verdier, fordi den her er den eneste ekstra som kommer, selvfølgelig, fordi spacen er jo ikke med. Så da må vi krympe den litt, sånn. For vi trenger ikke å ta med oss denne pila, så da bruker vi vår underscore. Det er standard variabelnavn i Python for ting vi skal ignorere. Sånn, da har vi fått ut her 09, 09, 08, 08. Det er et eller annet rart her, for vi får ut de samme hele veien. Det er fordi at vi splitter feil her, så da splitter vi den også på riktig sted, skal vi se. Da får vi ut 0959, 0959, 8008, så da har vi klart å komme i mål der. Første oppgave tilsier at vi bare skal bry oss om horisontale, så da vil si at x1 er lik x2, x, vet du hva, kanskje det er bedre at vi kaller det x1 og y1, sånn at vi er mer klare til det da. Sånn, eller y1 er lik y2, da er det horisontale vertikale, for da er det enten en rett linje eller en horisontal rett linje, ikke noe som går på skrå. Det gjør det veldig mye enklere for dem. Så da er det kun de vi skal bry oss om, de andre de skal vi bare hoppe over, så det er jo greit. Trenger vi å gjøre noe mer når vi begynner å teste det, telle det her, jeg tror. Og gå fra den ene til den andre. Nei, trykker det. Det er jo vanlig taktikk å bare gjøre det vi tror kan funke. Og så tar vi det derfra. Da starter vi med å lage sted vi kan beholde de her. Og da er det jo ikke så dumt å bare ha disse koordinatparene våre i en liste, vil jeg tro. Og bare tegne telle hvert punkt, sånn at når vi da kommer til dette punktene mellom her, så teller vi en, og for hvert punkt gang neste gang så teller vi to, og så videre. Så da kan vi lage et countmap, som kan være en default dict, from collections import default dict. Det er da en dictionary som har en default-verdi, hvis ikke vi gir noe, den skal da ha en ny dict. Og vi kan jo si at egentlig den dikten skal ha en lambda ny default-dikt, som gir oss 0, sånn at vi bare kan begynne å telle opp på. Eller blir det litt dumt? Jo, det blir litt dumt, for da får vi plutselig ikke slått opp hvilke vi har telt og ikke. Men jeg tror ikke vi gjør det. Vi gjør det på den gode gamle måten, så vi bruker bare et map, og så kan vi håndtere det manuelt denne gangen. Og så kunne vi gjort dette på andre måter senere. Men i alle fall, vi går fra hvis x1 er like x2, så skal vi bevege oss bortover. Hvis y1 er like y2, så skal vi bevege oss nedover. Så kanskje vi bare skal ta og splitte opp disse, for da kan vi forenkle koden vår, sånn at vi bare har disse kodene separat. Hvis det ikke er noen av dem, så gir vi blaffen. Vi skal ikke kjøre det hvis begge to er like. Det, ja. Da er det bare ett punkt. Er det noen steder det kan være? Mm.
pleier de å være flinke til å legge med sånne luresett i den her. Det var det ikke noe der i hvert fall. Så går vi fra for x in range x1, x2. Burde vi tenke på noe minste tall her, tro? At vi går fra den ene til den andre, men ikke den motsatte veien. For vi vil jo også ha med x2, så vi vil jo legge på en her, og hvis den ene er mindre enn den andre, så vil vi jo ta på den andre. Nei, hva skal han si og gjøre her? Derfor er det ikke x vi vil gå, for de to er jo like, så vi går y fra y1 til y2. Så da vil vi, kan vi ikke bare si at vi alltid går fra den minste da. Hvis y1 er mindre enn y2, så skal det være y1, eller så skal det være y2. Så da går vi fra sånn, skal vi se, da skal vi, må vi nok legge på noen parenteser her. Det betyr at hvis y1 er minst, så skal vi gå fra den ene til den andre, og hvis den er det, så satt det. Sånn, vi da går, ok, dette her sier at hvis y1 er mindre enn y2, så skal vi starte på y1 og gå til y2, så y1 kommer inn der, y2 kommer inn der. Hvis motsatt tilfelle er, så vil y2 komme inn i y-start, og y1 komme inn i y-end, sånn at vi da går motsatt vei. Men det vil også være fra den minste til den største. Det er planen vår. Så da går vi hele veien. Vi legger på pluss 1, for vi skal også markere det punktet der vi slutter. Og her er det jo tilfelle at hvis x1 ikke er i countmappet vårt, så må vi legge det til. Nå er jeg litt negativ til å bruke x-ene som pre. Jeg liker å ta ting som y først, og så x neste, så gjør jeg det. If y not in count map, så er plutselig count mapet vårt satt til y. Pluss er lik. Sånn, da sier vi at hvis ikke vi allerede har vært sett denne y-en her tidligere, så lager vi en dictionary som vi skal holde på neste. Det vi nå skal ende opp med da, det er at vi skal ha for hver y, så skal vi ha en dictionary som da har nøkkel 1, nøkkel 2, nøkkel 3 som er nedover, og for hver disse radene så har de da at 1 peker til x'er med 3, 4, 5 for eksempel, og for hver av de så da har vi en count som da kan være 2, 4 eller 3, og så sjekker vi etterpå hvilken av de countene som er høyere enn 2. Det er tanken nå. Ok, da har vi tatt den, og hvis denne her ikke er i countmap y, så tilordner vi, da kan vi ta x1 da, for det er ikke så veldig farlig, da er den 0. Dette kan vi annerledes flytte ut etterpå for å slippe å repetere koden vår, men det gir vi blaffen i forløpig. Sånn, så legger vi til 1. Så da har vi fått telt opp alle x-ene våre på en eller annen fornuftig måte der. Da tar vi og gjør en enkel triks og flytter den ned. Map count for x og y, så skal den øke den sånn. Nå skal vi være hyggelige, så har vi samme verdien av åpen også. Countmappet vårt, hvis x ikke er der, så øker den, og den jobber da med referansen vår, så hvis vi sender inn denne her, så jobber den med den, og legger til og fikser. Da blir koden vår her ganske mye enklere, for da har vi increment map count i countmappet vårt. Nå irriterer det meg at vi har map count der, og count map på siden her borte, det får vi i blaffen i forløpig. For x, det kan være x1, og så er det y som øker. Da teller vi den hele veien bortover, så lenge den finnes, og for den skal vi ikke ha den, vi skal ha fra y-start til y-end. Det er hvis det går den ene veien, og hvis vi har den motsatt vei, så skal det gå x-start til inntil at her kunne vi sikkert dyttet oss ut en funksjon. Det gidder vi ikke å gjøre enda.
Så skal vi gå gjennom alle x hele veien oppover. Så da teller vi dem, og så har vi y igjen der. Greit. Da har vi lagt inn tellingen vår. Så hvis vi har en, noe som går horisontalt, så går vi gjennom her. Da starter vi på x igjen, så tar vi hvert punkt bortover, legger det til lista hvis ikke det finnes, og legger til 1 hvis den er der. Og hvis den ikke finnes, så legger vi til 0, og så legger vi til 1 etterpå. Det som er praktisk her, at når vi gjør det på denne måten, så er jo alltid denne koden den samme. Det er bare at her er det forskjellige initialiseringer av denne her. Vi kunne selvfølgelig tatt at hvis den ikke er her, så skulle den heller bli satt til 1, og hvis ikke den var det, så skulle vi lagt til 1, men nå er det samme enklere flyt. Mindre logikk, mindre ting vi kan bomme på, og enklere kode å lese. Så jeg foretrekker å gjøre ting på den måten, for da er det 2 if-statements som bare jobber med den, ikke noe else-er og ting vi må ha i huet. Det er rett og slett at, ok, hvis den ikke finnes, sett den til 0, og i alle tilfeller så legger vi til 1. Så forhåpentligvis så er vi jo i mål på den nå, og da er jo målet vårt nå, det er å telle hvor mange som har mer enn 2 i count. Jeg tror vi nesten skulle være der nå. Så hvis vi nå tar hver rad, for key, eller column kan vi kalle det. Går vi gjennom i count map i row faktisk, for da var det den høyt etter. Så vi går gjennom hver rad nedover. For hver rad så går vi bortover og så ser vi hvor mange er det som har. Hvis counten er større enn 1, så øker vi den løpende counten vår, som da er C, som skal telle hvor mange som har en match. Så C er et fantastisk godt variabelnavn, det burde vi sannsynligvis ha gjort også bytta på. La oss kjøre testen og se hva vi ender opp med. Vi har fortsatt en del feil her til Louis. Skal vi se. Int. Hvorfor har vi en int når vi kommer på row? Det er fordi at vi ikke bruker items. Fordi da er det en row. Og så er det columns, kan vi heller kalle det, for vi får jo ut et sett, og raden er jo da indeksen som er raden, og columns er alle kolonnene bortover med x-verdier. Items gir oss da nøkkel pluss verdi i mappet. Poenget med det er at hvis vi ellers så får vi bare nøkkel, og da må vi slå den opp. Hvis vi bruker dot items, så får vi både nøkkel og verdi samtidig. Og når vi da kan tilordne til begge disse to samtidig, så blir det enklere kode ut av det. Testen vår passerer. Da tror jeg vi har kommet oss ganske greit i morgen. Jeg kan dra ned tekstet litt, tror jeg. Sånn. Og så kjører vi i gang da med vår klassiske if name er like main. Hvis det er tilfellet, så skal vi skrive ut line intersection count for denne faktiske kjørefilen vår. Og det er jo den som ikke heter .test til slutt. Ja, da får vi jo se da om vi klarer å kjøre dagens kode. Det er 05. 8350, mener den er riktig svar. Mener oppgavesiden også det? Ja, det gjorde den. Første del ledig. Da er det del 2 sier for noe. Dessverre, det å bare bry seg om horisontale og vertikale linjer gir oss ikke det hele løsningen. Vi må også bry oss om de som går på skrå. Her har vi heldigvis flaks. På grunn av begrensninger i dette systemet her, så vil listene alltid bare være horisontale, vertikale, eller gå på skrå med akkurat 45 grader. Og det er fint, fordi da kan vi bare gå én ned til hvert hjørne, og vi måtte regne på om vi prøver å komme oss i 2 nedover, og så 1 over 2 nedover, og så 1 over 2 nedover. Det går alltid rett på skrå, eller rett på skrå andre veien. Hvis vi da bryr oss om alle linjene i diagrammet på testen, så ender vi opp den her. Vi må fortsatt bry oss om stedet hvor mer eller mindre 2 går over. Og det er fortsatt alle som er 2 eller mer. Nå med maks 12 poeng. Greit. Da kan vi jo begynne å modifisere med å telle, for vi trenger det vi egentlig nå trenger, er jo en else her, som bare modifiserer enda et punkt inn her. Men vi må da kanskje ta en liten ting her. Vi også kan regne diagonalene, sånn at vi tar med dem. Da tar vi den, og så lager vi en her, en test som skal kjøre den. Test line intersection count with diagonals.
Da er det samme testen vår, men nå med... jo. I hotell-diagonalen, da var det 12, var det ikke det som det stod i testdatasettet vårt? Da er det 12, greit. Det ser vi her. Nå skal det være totalt 12 punkter. Så vi har laget en ny test som sier at nå er den true. Det betyr at denne testen, den skal fortsatt passere. Den har vi ikke endret noe på. Denne testen, den skal ikke passere. Den har vi ikke implementert. Så, hvis ingen av disse to her stemmer, så er kriteriet vårt at dersom vi har sagt at vi også skal telle med diagonalene, så skal vi også telle de nedover. Og her er det jo egentlig bare at der må vi gå skrått. Så vi må jo telle både x-er og y-er. Og det er vel ikke noe, det er vel ikke noe andre ting her. 2, 9, 0, 9. Det er horisontal. 6, 4, 2, 0. Differensen her er jo alltid den samme. 9, 4, 3, vennene også og sånn. 8, 0, 0, 8. Der er det 8 i differanse på begge to. 5, 5 til 8, 2. 5, 3 opp på den, 3 ned på den. Så hjelp, ikke gjør det. 3 til 4, den er vertikal, skal vi se horisontal. 0, 9, 2, 9, den er også det. 6, 4. Den ene går 4 ned, den andre går 4 ned, så der er vi også i mål. Så i praksis her, så kan vi gjøre egentlig det samme trikset. Vi må bare tenke på at vi kan ta denne veien, denne veien, og begge motsatte. Så det er vel egentlig det vi trenger å tenke på, tror jeg. Det skal ikke være noe mer magisk enn det. Så da kan vi jo starte. Da er det jo sånn at disse tilfellene her, så skal vi bare trenge å bevege oss i to løkker samtidig, sånn at for hvert steg så tar vi ett steg opp eller ett steg ned. Så da tror jeg egentlig ikke vi skal bry oss om hvem som er størst og hvilken som er minst. Vi skal bare finne oss en x-delta og en y-delta. X-delta, det er tilsvarer da x1 mindre enn x2, så skal den være 1. Eller skal den være minus 1, altså hvis x2 er størst, så skal vi gå minus 1 bortover. Hvis x1 er hvis x1 er minst, så skal vi gå 1 bortover hele veien. Hvis x2 er minst, så skal vi gå motsatt vei. Ja, for da går vi, det er alltid med utgangspunktet i x1, så vi går da bakover fra x1 til x2. Greit. Y-delta blir tilsvarende hvis y1 er mindre enn y2, ellers minus 1. Og så kan vi ikke se bort at denne koden for at det fungerer like bra på de oppå. Og så er den alltid 45 grader, så den slutter jo samtidig. Så lenge x1 er ulik x2, det blir vel rett frem det. Vi skal tenke på at vi skal telle det siste punktet også bare. Det er vel egentlig det eneste. Til slutt, ja. Vi prøver det. X1 pluss er lik x delta y1. Så da teller begge de to av gårde. Og increment map count, for den har vi jo abstrahert bort. Med x1 y1, fordi det er jo de to som nå endrer seg. Og så til slutt så må vi bare huske på å telle med begge to en gang til, fordi at den siste verdien så vil disse to her være like. For da har vi kommet fram, så da tror jeg vi må telle med dem begge to. Satser på at det stemmer. Så ikke så får vi en alt for høy verdi, men det finner vi fort ut av. Sånn. Så det som vi praktisk nå gjør, er at nå tar vi... Vi ser at vi har, for eksempel, så har jeg fra eksempelet vårt, så har vi denne som er 9, det var ikke den, 8, 0 til 0, 8. Så ser vi at x er 8 der, den er 0 der, så den må gå minus hele veien, den må en mindre, så x-delta blir minus 1. Så for hvert steg så blir den 8, 7, 6, 5, 4, 3. Mens 0 til 8, den blir jo da større, så den går 1. Så da ender vi opp med at vi får 1 som blir mindre, og 1 som blir større, så går den veien eventuelt. Hvis x er først, så går den sånn, så går den oppover den veien. Ja. Tror jeg. Da får vi se.
Det pleier å være nyttig når man gjør på disse tingene her, at man har en liten sak som skriver ut countmap som en om et, som et faktisk kart, sånn at man kan se at ok, hvordan ser det ut for hvert steg vi går. Men vi har jo en test som kan fortelle oss om det har blitt riktig. Det har det ikke gjort. Vi har fått tilbake 15, vi skulle ha 12. Kan det være så enkelt som at vi ikke trenger denne her? Det høres jo litt rart ut. Kanskje vi må lage denne map-greia vår. Nei, den kan jo ikke stemme. Kan ikke være så enkelt som det, for da bommer vi med en, så det også feil. Ok, hva er det vi har klart å bomme på nå? Y-delta, X-delta, da så går vi inn her, og så ser vi hvis vi skal telle dem, så skal den gå gjennom der. Ok, da kjører vi den her i debug, og så tar vi en liten titt på hva vi får for noe ut av for noen verdier på disse her for hvert steg. Countmappet vårt, det ser ut som i første raden bare på 9-jern, at den har telt denne bortover. Nå kommer vi til neste runde, så nå skal vi begynne å telle opp mer. 7, 1, 6 til 1, hvilken, nå teller vi 8, 0. Vi teller ikke den første verdien, så vi må gjøre dette i motsatt rekkefølge. Sånn. Vi økte jo før vi satte. Så vi endte jo opp med det motsatte. Vi hadde jo, den her burde jo tilfellet ligge foran her. Så da passerte den, vet du. Så det var ikke så mye mer enn det som skulle til for å se nok tips til at du kunne vite hva som var greia. Da tar vi fram vår neste runde da, så kjører vi denne her store, fine testfilen vårt. Nå med count diagonals til true. Kommer ut riktig nå, jeg tror, for første forsøket er såpass greit. 19.374. Hva sier det store verden som spenner internett om det? Ja, det var riktig det, gitt. Da kom vi jo faktisk ganske greit og raskt i mål i dag. Da gikk det jo forholdsvis fleksibelt. Nå er jeg egentlig mest spent på om jeg kan ta bort all den tiden koden jeg hadde fra tidligere. Fordi at jeg lurer faktisk på om... ja... Jeg kunne altså gjort det på samme måte. Men jeg kunne kombinere. Nå har vi løst den, så da gjør vi et lite forsøk her. Og sjekker om vi bare kan. Jeg tror kanskje det her skulle stemme greit altså. Og egentlig bare kan forenkle koden vår ned til dette. Det kunne vi ikke. Da er det antageligvis akkurat så mye debugging som jeg orker gjøre i dag. Så da koker vi den ned sånn, og så vet vi at vi har en løsning som svarer, og den andre tenker jeg kanskje telte akkurat halvparten eller noe sånt. Det gjorde den heller ikke. Det får vi ta som en annen. Det får være en øvelse, en exercise for the reader, så vi lar det ligge der så lenge. Så, men det burde jo egentlig funke. Nei, det gjør det ikke, for vi har ikke noe null, hvis det er like. Det er selvfølgelig der problemet kommer, for da er jo x1 null. Så vi burde ta minus 1, 1 og 0, for når de er like. Og det hadde vi jo ikke nå, for da ble det alltid 1 eller minus 1. Så greit. Da har vi funnet feilen også, så da trenger vi bare et enkelt case til for å slå den over til 0. Men med det så er vi i mål. Synes du det her er spennende, så vet du hva du gjør. Da trykker du på den knappen hvor det står subscribe, og så ses vi igjen i morgen. Da er det 6. desember, så skal vi komme på en annen oppgave til. Så frem til det, fortsett å løse oppgaver, og stå på. Da sier vi takk for i dag.